Stigene som henger langs kajene i Smeasundet er stort sett for korte, for få eller for råtne til å kunne brukes om en detter i vannet. Det er stort sett bare Havnevesenet og Haugesund kommune som har fungerende stiger. Haugesund er den maritime hovedstaden i Norge, og hvis ikke vi skal ivareta sikkerheten hos oss og i dette kalde farvannet, så er det ingen som kan gjøre det. Det er kjempeviktig at vi kommer opp igjen hvis vi skulle være uheldige og ramle på sjøen. Det er ikke sånn du går og tenker på at det er daglig, det er nok ingen som gjør. Men når det blir satt fokus på det, og du på en måte følger med litt og ser, så er det ymse stier, og noen av de er på en måte hangler i bare rester igjen av. Nå vil Haugesund Høyre ta saken videre. Vi har tenkt å ta det opp i formannskapet på onsdag, og be kommunedirektøren om å raskt få et fokusstatus på hvordan stiene ser ut. Og deretter gi aksjon mot både egne stier og eventuelt mot private stier. Og be de private om å ivareta sikkerheten på sin egen kaj. Sikkerheten er med andre ord mye dårligere enn de fleste haugesundere kan forestille seg. Tror du at du hadde kommet deg opp på en stige som du ikke hadde fått fotfeste på? Nei, det tror jeg faktisk ikke. Du skal være veldig godt trent, skal du klare å klatre deg opp med bare armene. Og er det fjerde sjø, og du har 50 cm til det nederste trinnet, så tror jeg faktisk ikke det. Og spesielt ikke i den kalde årstiden. Da vil du bare henge der til du ikke klarer å henge lenger.